Leksjon 1. Potensialet til mennesker. Vi bør fokusere på potensialet til alle våre medarbeidere. Det er avgjørende for å bygge en bedre fremtid. Absolutt. Når vi investerer i enkeltpersoner og lokalsamfunn, skaper vi muligheter for at alle skal trives. Ja. Å styrke folk til å nå sitt fulle potensial fører til et mer innovativt og produktivt samfunn. Nøyaktig. Det handler om å gjenkjenne styrker og gi støtte for å hjelpe andre til å lykkes. Jeg tror å fremme en kultur for samarbeid og oppmuntring kan utgjøre en betydelig forskjell. Definitivt. Når folk føler seg verdsatt og støttet, er det mer sannsynlig at de bidrar positivt. Det er viktig å skape miljøer der alle har en sjanse til å skinne og dele sine talenter. Jeg kunne ikke vært mer enig. Sammen kan vi danne en mer perfekt forening ved å løfte hverandre opp. Ja. La oss fokusere på initiativer som fremmer vekst og inkludering for alle. Leksjon 2. Utforsking etter kjæledyr. Jeg har laget rom for kjæledyret mitt å utforske og leke på. Det er så viktig for deres lykke. Det er kjempebra. Jeg vedder på at kjæledyret ditt elsker det. Å ha et dedisert område gjør en stor forskjell. Ja. Jeg har lagt merke til at de er mye mer aktive og nysgjerrige når de har plass til å streife rundt. Absolutt. Kjæledyr trives når de kan engasjere seg i miljøet og utforske nye ting. Jeg tror det også bidrar til å redusere kjedsomhet og holde dem mentalt stimulert. Ja. Det er avgjørende for deres generelle velvære. Hva slags aktiviteter har du i rommet? Jeg har tatt med klatrekonstruksjoner og leker for å holde ting interessant for dem. Det høres fantastisk ut. Jeg vil gjerne se hvordan de samhandler med alt du har satt opp. Jeg vil definitivt dele noen videoer. Det er så underholdende å se dem spille. Leksjon 3. Unngå smerte. Noen ganger er det vi med rimelighet kan gjøre for å unngå smerte vår feil. Det er en kompleks idé. Ja, det er en tankevekkende uttalelse. Det er interessant hvordan våre valg enten kan beskytte oss eller holde oss tilbake. Nøyaktig. Noen ganger hindrer frykt for å mislykkes oss fra å ta nødvendige risikoer for vekst. Og det er viktig å erkjenne at ubehag kan føre til verdifulle leksjoner og personlig utvikling. Absolutt. Å omfavne utfordringer hjelper oss ofte med å bygge motstandskraft og styrke. Ja. Det er en balanse mellom å unngå unødvendig smerte og møte utfordringer direkte. Jeg tror det er avgjørende å reflektere over våre erfaringer og lære av dem, enten de er gode eller dårlige. Definitivt. Hver erfaring kan lære oss noe verdifullt hvis vi er åpne for det. La oss ha det i bakhodet når vi står overfor nye utfordringer. Det kan hjelpe oss å vokse og utvikle oss. Leksjon 4. Sikre tidlige avtaler. Ja, det er best å sikre de tidlige flytilbudene. Planlegging fremover kan spare mye penger. Absolutt. Jeg prøver alltid å bestille billetter på forhånd for å unngå prisstigninger i siste liten. Nøyaktig. Det gir deg trygghet å vite at reiseplanene dine er satt. I tillegg kan tidlig bestilling ofte gi deg flere alternativer for flyreiser og overnattingssteder. Ja.
Det er fint å ha fleksibilitet i å velge den beste reiseruten som passer dine behov. Og ikke glem å sjekke ut anerkjente reisesider, de kan hjelpe deg med å finne de beste tilbudene. Sikkert. Sammenligning av ulike nettsteder kan føre til betydelige besparelser og bedre valg. Jeg ser alltid etter anmeldelser og vurderinger for å sikre at jeg bestiller med en pålitelig tjeneste. Det er en smart tilnærming. Det er viktig å gjøre undersøkelser før du forplikter deg. Leksjon 5. Reisetoalettsaker. Høyre. Og hva med toalettsaker? Det er alltid viktig å huske å ta med shampoo i reisestørrelse og andre nødvendigheter. Absolutt. Gjenstander i reisestørrelse sparer plass i bagasjen og er praktiske for korte turer. Ja. I tillegg hjelper de deg med å unngå bryet med å sjekke inn bagasje med overdimensjonerte gjenstander. Nøyaktig. Jeg opplever også at det pakke en liten toalettmappe gjør det lettere å holde orden på alt. Det er en god idé. Jeg lager vanligvis en sjekkliste for å sikre at jeg ikke glemmer noe viktig. Jeg gjør det samme. Det hjelper virkelig å ha en plan når du skal pakke for en tur. Sikkert. La oss sørge for at vi har alt klart før vårt neste eventyr. Ja. Å være organisert gjør at vi kan fokusere mer på å nyte reisene våre stedet for å bekymre oss for detaljer. Absolutt. Jeg er spent på å se hvor vår neste reise tar oss. Leksjon 6. Aksenter i England. Du vet, i England snakker de engelsk, men de har en aksent som er forskjellig fra en kanadisk aksent, noe som er ganske interessant. Ja, det er det virkelig. Variasjonen av aksenter over hele Storbritannia kan være ganske fascinerende, og hver enkelt har sin egen unike sjarm. Absolutt. Jeg elsker hvordan aksenter kan formidle så mye om en persons bakgrunn og hvor de kommer fra. Nøyaktig. Selv i England kan det finnes så mange distinkte aksenter, fra Cockney til Geordie. Og så er det den kanadiske aksenten, som har sine egne nyanser og høres så vennlig ut. Ja. Jeg synes det er interessant hvordan visse ord uttales annerledes, som om høres mer ut som A-båt i Canada. Høyre. Det er utrolig hvordan språket utvikler seg basert på geografi og kultur. Definitivt. Jeg tror aksenter gir karakter til samtaler og gjør det mer fargerike. Sikkert. Det ville vært morsomt å reise rundt og oppleve alle de forskjellige aksentene personlig. Leksjon 7. Elektroniske enheter. Når vi snakker om sko, hva med elektroniske enheter som smartklokker? De ser ut til å være overalt i disse dager. Det er de virkelig. Smartklokker har blitt et så populært tilbehør, de er ikke bare for å fortelle tiden lenger. Nøyaktig. De sporer kondisjon, overvåker helse og lar deg til og med motta varsler uten å trekke ut telefonen. Ja, det er praktisk, spesielt når du er opptatt eller trener. Har du vurdert å skaffe deg en? Jeg har. Jeg tror det vil være nyttig for å holde styr på treningsøktene og daglige aktiviteter. Det høres ut som en flott plan. I tillegg kommer de så mange stiler nå, at du kan finne som passer din personlighet.
Definitivt. Jeg liker ideen om å ha noe som er både funksjonelt og stilig. Jeg tror smartklokker også kan oppmuntre deg til å holde deg aktiv ved å minne deg på å bevege deg. Det er sant. Det er som å ha en personlig trener på håndleddet. Jeg er spent på å se hvordan de utvikler seg videre. Leksjon 8. Trendy koder. Jeg hørte at det er en ny butikk i sentrum som selger trendy klær. Det skal være ganske stilig. Det høres spennende ut. Jeg elsker å oppdage nye steder å handle, spesielt for unike ting. Ja. Det er alltid forfriskende å finne noe som skiller seg ut og gir litt eleganse til garderoben din. Nøyaktig. Dessuten er det støtte lokale bedrifter en fin måte å bidra til samfunnet på. Definitivt. Jeg synes vi bør sjekke det ut sammen. Det kan bli en morsom dag ute. Jeg er med. Det er alltid morsommere å handle med en venn som kan gi ærlige meninger. Sikkert. Vi kan prøve forskjellige antrekk og se hva som ser bra ut. Jeg kan ikke vente. La oss legge en plan for å dra denne helgen og se hvilke trendy funn vi kan oppdage. Høres ut som en plan. Jeg gleder meg. Shoppingeventyr er alltid det beste. Leksjon 9. Profesjonelle turinitiativer. Som aktør kan offentlig støtte være avgjørende, spesielt når man konkurrerer om anerkjennelse. Ja, og det koster ofte spillere mye å opprettholde det offentlige bildet, noe som kan være ganske utfordrende. Nøyaktig. Kings viktigste initiativ var å starte en profesjonell turné, som virkelig forandret landskapet for idrettsutøvere. Det er sant. Det ga en plattform for spillere å vise frem ferdighetene sine og få mer eksponering. Ja. Det skapte også muligheter for yngre spillere å strebe etter, noe som er viktig for sportens vekst. Absolutt. Å ha en profesjonell tur bidrar til å heve hele sporten og tiltrekker seg flere fans. I tillegg oppmuntrer det til sponsing og partnerskap, som er avgjørende for den økonomiske stabiliteten til idrettsutøvere. Ja. Jo mer støtte idrettsutøvere får, jo mer kan de fokusere på prestasjoner i stedet for økonomisk press. Jeg tror det er et viktig aspekt ved sportsutvikling. Det skaper et bærekraftig miljø for alle involverte. Leksjon 10. Planlegge en ferie. Hei, har du tenkt på din neste ferie? Jeg har vurdert å besøke et nytt reisemål. Ja, det har jeg. Jeg har drømt om å utforske et sted med vakkert landskap og rik kultur. Det høres fantastisk ut. Har du et bestemt sted i tankene du ønsker å besøke? Jeg tenker på å reise til Italia. Historien, kunsten og maten er bare så fristende. Italia høres perfekt ut. Naturen er fantastisk, og jeg hører at maten er ute av denne verden. Absolutt. Jeg kan ikke vente med å prøve autentisk pasta og gelato rett fra kilden. Det er definitivt et must. I tillegg vil det være uforglemmelig å besøke historiske steder som Colosseum. Ja. Jeg vil fordype meg i kulturen og kanskje til og med ta matlagingskurs mens jeg er der. Det høres ut som en fantastisk idé.
Å lære å lage tradisjonelle retter vil være en så morsom opplevelse. Leksjon 11. Idrettsutøverens offentlige bilde. Statusen til en idrettsutøver i offentligheten gjør karrieren deres så mye mer bemerkelsesverdig. Er du ikke enig? Absolutt. Måten de blir oppfattet på kan påvirke deres påtegninger og den generelle suksessen i idrett. Ja. Offentlig bilde kan være et tveegget sverd. Det gir berømmelse, men også mye gransking. Nøyaktig. Det er viktig for idrettsutøvere å administrere bildet sitt nøye for å opprettholde fanstøtten. Jeg tror å ha et godt PR-team virkelig kan hjelpe deg med å navigere i disse utfordringene. Definitivt. De spiller en avgjørende rolle i å forme hvordan idrettsutøvere blir sett på av publikum. Og det kan også påvirke hvordan de håndterer sine personlige liv, noe som kan være ganske stressende. Ja. Å balansere berømmelse med personlig liv er ingen enkel oppgave, og det krever ofte mye disiplin. Sikkert. Det er interessant å se hvordan noen idrettsutøvere trives under søkelyset mens andre sliter. Leksjon 12. Greske filosofer. Visste du at noen filosofer bodde i Egypt for nesten 2000 år siden? Det er fascinerende å tenke på deres innflytelse. Ja, det er utrolig hvordan disse tenkerne formet grunnlaget for vestlig filosofi. Nøyaktig. Filosofer som Platon og Aristoteles hadde så dype ideer som fortsatt gir gjenklang i dag. Og noen andre greske filosofer hadde forbindelse med egyptisk tankegang, noe som er ganske spennende. Ja. Blandingen av kulturer førte til rike filosofiske diskusjoner og fremskritt i kunnskap. Absolutt. Det er utrolig hvordan disse interaksjonene bidro til utviklingen av ulike felt, inkludert vitenskap og etikk. Jeg tror det er viktig å gjenkjenne virkningen av disse historiske figurene på det moderne samfunnet. Definitivt. Ideene deres fortsetter å inspirere og utfordre oss til å tenke kritisk om verden. La oss utforske mer om læren deres og se hvordan de forholder seg til moderne problemstillinger i dag. Leksjon 13. Kvalitet på kjøtt. Hva med kvaliteten på kjøttet i den nye matbutikken? Er det god kvalitet? Ja, jeg har hørt at de har en slakteravdeling med ferske stikker av høy kvalitet tilgjengelig hver dag. Det er flott å høre. Å ha tilgang til kvalitetskjøtt gjør en enorm forskjell i matlagingen. Absolutt. Den har å tilberede deilige måltider som er både mettende og sunne. Jeg elsker å lage mat med ferske ingredienser. Det forbedrer virkelig smaken til enhver rett. Ja. I tillegg gir det vite hvor maten kommer fra et ekstra lag med selvtillit når du lager mat. Sikkert. Jeg synes vi bør besøke den butikken sammen og sjekke utvalget deres. Flott idé. Jeg vil gjerne se hva de tilbyr, og kanskje hente noen ingredienser til en hyggelig middag. Ja. La oss lage en liste over det vi trenger og gjøre dem til en morsom shoppingtur. Leksjon 14. Livet under trussel. Salman Rushdies liv truet er et alvorlig problem. Den fremhever utfordringene forfattere og kunstnere står overfor. Ja, det er virkelig alarmerende. Plutselig var jeg metaforisk blant dem som forstår vekten av ytringsfrihet. Nøyaktig.
Trusselen mot livet hans en sterk påminnelse om viktigheten av å beskytte kreative stemmer. Absolutt. Det avgjørende å støtte de som står opp for deres tro, selv i møte med fare. Jeg beundrer hans mot til å fortsette å skrive til tross for risikoen. Det krever enorm styrke og overbevisning. Ja. Historien hans et vitnesbyrd om litteraturens kraft og innvirkningen den kan ha på samfunnet. Sikkert. Vi må forkjempe ytringsfrihet og sikre at kunstnere kan uttrykke seg uten frykt. Definitivt. La oss diskutere mer om hvordan vi kan øke bevisstheten om dette problemet. Det høres ut som en flott plan. Sammen kan vi bidra til å fremme en kultur for forståelse og respekt for kreative uttrykk. Leksjon 15. Visualisering av suksess. Å visualisere suksess og praksis på forhånd avgjørende. Det hjelper virkelig med å forberede enhver utfordring. Det høres nyttig ut. Å ha et klart mentalt bilde av hva du ønsker å oppnå kan gjøre en stor forskjell. Nøyaktig. Det setter en positiv forventning og kan øke selvtilliten betraktelig. Ja. Jeg tror det også viktig å trene regelmessig for å forsterke den visualiseringen. Absolutt. Repetisjon bidrar til å styrke ferdighetene dine og gjør deg mer komfortabel når den tid kommer. Jeg enig. Har du noen spesifikke teknikker du bruker for visualisering? Jeg liker å bruke noen minutter hver dag på å forestille meg at jeg lykkes med målene mine. Det motiverer meg virkelig. Det en flott tilnærming. Jeg tror å kombinere visualisering med faktisk praksis kan føre til fantastiske resultater. Ja. La oss oppmuntre hverandre til å ta i bruk disse teknikkene og se utviklingen vår. Leksjon 16. Innkjøp av dagligvarer. Etter å ha fylt 3 store spann med ferske råvarer, gikk jeg for å betale for dem og plukket opp noen oppskrifter. Det høres ut som en produktiv shoppingtur. Hva slags oppskrifter fant du? Jeg oppdaget noen få som bruker sesongens råvarer. Jeg spent på å prøve å lage en grønnsaksrøre og en solid suppe. De høres deilig ut. Å bruke ferske råvarer forsterker alltid smakene i enhver rett. Absolutt. Jeg elsker å vite hvor ingrediensene mine kommer fra, og det gjør matlaging mer givende. Ja. I tillegg matlaging med ferske ingredienser en fin måte å spise sunnere på. Sikkert. Det også en morsom måte å eksperimentere på kjøkkenet og prøve nye ting. Definitivt. Jeg vil gjerne bli med deg på matlagingsøkt. Det høres veldig gøy ut. Det ville vært flott. Vi kan gjøre det om til en liten matlagingsfest og invitere noen venner også. Leksjon 17. Prøve en ny frisyre. Hei! Jeg tenker på å prøve en ny frisyre. Noen forslag du har i tankene? Det høres spennende ut. Har du vurdert å gå for et kortere kutt, eller kanskje legge til noen lag? Jeg har tenkt på lag, spesielt siden de kan gi håret mer volum og bevegelse. Definitivt. Lag kan utgjøre en stor forskjell, og de også flotte for stilingsfleksibilitet. Jeg vurderer også en ny farge. Noe dristig kan være morsomt å prøve ut. Ja. En endring i farge kan forvandle utseendet ditt fullstendig.
Har du en spesiell nyanse i tankene? Jeg lener meg mot en dyp burgunder, jeg tror det vil utfylle hudtonen min fint. Det ville sett fantastisk ut. Det er en rik farge som er både slående og sofistikert. Jeg håper det. Jeg tror jeg vil gjøre en avtale i salongen snart for å diskutere alternativene mine. Leksjon 18. Fargerike penner. Se på disse fargerike pennene, de er så levende og morsomme. Er det ikke utrolig hvor fargerike penner kan lyse opp arbeidsområdet ditt og gjøre det morsommere å skrive? Absolutt. Bruk av fargerike penner kan legge til et kreativt preg på notater og påminnelser. Ja. Det gjør at organiserende tanker føles mer engasjerende og mindre monoton. Jeg elsker å bruke forskjellige farger til forskjellige oppgaver. Det hjelper meg å holde orden visuelt. Det er en flott strategi. Dessuten er det morsommere å skrive når du har en rekke farger å velge mellom. Nøyaktig. Jeg tror jeg vil begynne å bruke dem i planleggeren min for å gjøre det mer visuelt tiltalende. Det høres ut som en fantastisk idé. En fargerik planlegger kan virkelig inspirere deg til å holde deg oppdatert. Jeg kan ikke vente med å starte dette nye systemet. Det kommer til å gjøre planleggingen så mye morsommere. Leksjon 19. Å verdsette kunst. Jeg takket Amy og smilte til henne. Jeg fortalte henne at jeg elsket bildet hun malte. Det er fantastisk. Det er alltid hyggelig å sette pris på noens kunstneriske talent. Hva likte du mest med den? Fargene var så levende, og måten hun fanget lyset på var imponerende. Det føltes levende. Det høres vakkert ut. Kunst har en måte å vekke følelser og sette i gang samtaler. Nøyaktig. Jeg synes det er utrolig hvordan et enkelt stykke kan fortelle en historie og forbinde mennesker. Absolutt. Jeg elsker å diskutere kunst med venner. Det er interessant å høre forskjellige perspektiver. Ja. Alle tolker kunst på sin egen unike måte, noe som gjør den enda mer spesiell. Jeg er enig. La oss planlegge et besøk til et lokalt galleri snart for å utforske mer kunst sammen. Det er en god idé. Jeg gleder meg til å se hvilke nye stykker vi oppdager og diskuterer. Leksjon 20. Påvirkning av media. Nesten alle psykologer er nå enige om at vold på TV bidrar til aggressiv atferd i hverdagen. Det er en viktig uttalelse. Det handler om hvordan media kan påvirke våre handlinger og tanker. Ja. Det er viktig å være klar over innholdet vi bruker og dets potensielle effekter på atferden vår. Absolutt. Diskusjoner rundt mediekunnskap er avgjørende, spesielt for yngre publikum. Jeg tror det er viktig for foreldre å veilede barna sine i å forstå hva de ser på. Definitivt. Å undervise i kritisk tenkning og media kan hjelpe barna å behandle det de ser mer effektivt. Sikkert. Det handler om å finne en balanse mellom underholdning og forstå de underliggende budskapene. Jeg er enig. La oss fortsette å gå inn for ansvarlig medieforbruk for å fremme et sunnere samfunn. Ja. Samtaler som dette kan føre til større bevissthet og positiv endring i hvordan media konsumeres.
Leksjon 21. Kroppsbildeinnstillinger. Det er interessant hvordan preferanser for kroppstype kan variere. Mange menn foretrekker utseende til kvinner som ikke er så tynne. Ja, det er et spennende tema. Den viser hvordan skjønnhetsstandarder kan variere på tvers av kulturer og individer. Nøyaktig. Det fremhever virkelig mangfoldet i hva folk synes er attraktivt. Jeg tror det er viktig å feire forskjellige kroppstyper og erkjenne at skjønnhet kommer i mange former. Absolutt. Å omfavne kroppspositivitet kan oppmuntre folk til å føle seg mer trygge på sin egen hud. Ja. Det handler om å fremme selvaksept og sette pris på våre unike egenskaper. Sikkert. Jeg håper flere samtaler om kroppsmangfold fortsetter å vokse i samfunnet. Jeg er enig. La oss støtte initiativer som fremmer kroppspositivitet, utfordrer urealistiske standarder. Definitivt. Sammen kan vi bidra til å fremme en mer inkluderende oppfatning av skjønnhet. Leksjon 22. Rustikk sjarm i B&B. Jeg ser etter preferanser for typen bed and breakfast. Noe med en rustikk sjarm ville være perfekt. Det høres deilig ut. En rustikk B&B kan gi så koselig og innbydende atmosfære. Nøyaktig. Jeg elsker ideen om å bo et sted som føles hjemmekoselig og har karakter. Ja. I tillegg tilbyr mange rustikke steder vakre naturomgivelser, noe som forbedrer den generelle opplevelsen. Jeg er enig. Tenk deg å våkne til lyden av fugler og lukten av fersk kaffe i sjarmerende omgivelser. Det ville vært fantastisk. Det er den perfekte måten å slappe av og unnslippe hverdagens kjas og mas. Absolutt. Har du noen spesifikke steder i tankene som passer til den beskrivelsen? Jeg har hørt gode ting om en sjarmerende liten by kjent for sin naturskjønne utsikt og varme gjestfrihet. Det høres ideelt ut. La oss planlegge en tur og se hvilke rustikke skatter vi kan oppdage der. Leksjon 23. Globalt samarbeid. Globalt samarbeid for å takle dette problemet kollektivt er så viktig. Det bringer oss alle sammen for en felles sak. Definitivt. Når land samarbeider, kan de dele ressurser og kunnskap for å skape effektive løsninger. Ja. Det er inspirerende å se hvordan internasjonal innsats kan føre til meningsfull endring. Absolutt. Å jobbe sammen viser at vi er sterkere når vi forenes for det større beste. Jeg tror det er viktig for oss å anerkjenne vårt felles ansvar for å møte globale utfordringer. Ja. Hver lille innsats teller, og kollektiv handling kan føre til betydelig fremgang. Sikkert. La oss fortsette å gå inn for globalt samarbeid og støtte initiativer som fremmer enhet. Jeg er enig. Sammen kan vi gjøre en forskjell og skape en bedre fremtid for alle. Definitivt. Jeg er spent på mulighetene som kommer av å jobbe sammen på tvers av landegrenser. Leksjon 24. Organisering av det viktigste. Å ha rom for nødvendigheter er så nyttig. Det holder alt organisert og lett tilgjengelig. Det høres perfekt ut.
Organisasjon kan virkelig effektivisere våre daglige rutiner og redusere stress. Ja. Når alt har sin plass, det lettere å finne det du trenger når du trenger det. Absolutt. Jeg tror det også gjør pakkingen for turer mye enklere og mer effektiv. Sikkert. Jeg elsker å bruke små poser til toalettsaker og andre nødvendigheter for å holde dem sortert. Det er en god idé. Hvor kan jeg finne en av disse organiseringsposene? Jeg har sett noen veldig fine alternativer i lokale butikker, og det er mange nettbutikker også. Perfekt. Jeg skal sjekke dem ut og se hva som fungerer best for meg. Stor. La oss hjelpe hverandre med å holde orden, det kan gjøre livene våre så mye enklere. Leksjon 25, en nasjon, et folk. Vil vi bli en nasjon, et folk med en felles skjebne eller ikke? Det er et dyptgående spørsmål. Det er det virkelig. Ideen om enhet mellom ulike grupper er avgjørende for å bygge et sterkere samfunn. Absolutt. Å omfavne forskjellene våre mens vi jobber mot felles mål kan skape en mer harmonisk verden. Ja. Det handler om å forstå og respektere hverandre, til tross for vår varierte bakgrunn. Jeg tror at det å fremme dialog og samarbeid er nøkkelen til å oppnå denne enheten. Definitivt. Når vi kommer sammen, kan vi takle utfordringer og bygge en lysere fremtid. Sikkert. La oss støtte initiativer som fremmer inkludering og feirer vår felles menneskelighet. Jeg er enig. Sammen kan vi gjøre meningsfull innvirkning og inspirere andre til å bli med oss på denne reisen. Ja. Jeg er spent på mulighetene som oppstår når vi jobber sammen. Leksjon 26, unike sjarm fra land. Hvert land har sin egen unike sjarm, og jeg har alltid ønsket å besøke de som er rike på kultur og historie. Det høres fantastisk ut. Å reise til forskjellige land kan åpne øynene dine for så mange forskjellige måter å leve på. Nøyaktig. Jeg tror å oppleve lokale tradisjoner og mat er en av de beste delene av å reise. Definitivt. Hver destinasjon har sin egen smak, fra gatemat til tradisjonelle festivaler. Ja. Jeg har hørt at steder som Italia og Japan har så fascinerende skikker og deilig mat. Det gjør de virkelig. Jeg vil gjerne utforske markedene i disse landene og prøve autentiske retter. Det ville vært fantastisk. Jeg tror å fordype oss i den lokale kulturen vil gjøre opplevelsen enda mer minneverdig. Absolutt. Det handler om å komme i kontakt med menneskene og forstå deres livsstil. Jeg gleder meg til å begynne å planlegge noen turer og utforske disse unike stedene. Leksjon 27, fotopreferanser. Med forskjellige innstillinger, har du et favorittmotiv å fotografere? Jeg absolutt elsker å fange naturen, skjønnheten i landskap og dyreliv inspirerer meg alltid. Det høres fantastisk ut. Naturfotografering kan være så givende, spesielt når du fanger det perfekte lyset. Ja. Jeg liker å vandre til naturskjønne steder og ta bilder av fantastisk utsikt underveis. Jeg vedder på at disse øyeblikkene er magiske.
Jeg liker å fotografere urbane omgivelser på grunn av deres energi og liv. Urban fotografering har sin egen sjarm. Arkitekturen og gatelivet kan fortelle slike overbevisende historier. Nøyaktig. Jeg tror både natur og urbane scener gir unike perspektiver på livet. Ja. Det handler om å finne skjønnhet i forskjellige miljøer. Foretrekker du oppriktige bilder eller poserte bilder? Jeg foretrekker oppriktige bilder. De fanger ofte opp ekte følelser og øyeblikk som forteller en historie. Leksjon 28. Søk etter riktig element. Jeg har vært innom noen nettsteder etter nye klær, men jeg har ikke funnet den rette ennå. Det er alltid litt frustrerende. Det kan være vanskelig å finne akkurat det du leter etter på nettet. Ja. Jeg vil ha noe unikt som skiller seg ut, men som passer perfekt til stilen min. Jeg forstår. Det er viktig å føle seg komfortabel og trygg på det man har på seg. Nøyaktig. Har du funnet noen gode nettbutikker i det siste som du vil anbefale? Jeg har nylig oppdaget en butikk som tilbyr en rekke trendy stikker. Utvalget deres er ganske imponerende. Det høres lovende ut. Jeg vil gjerne sjekke det ut. Å finne riktig passform kan være en game changer. Definitivt. I tillegg har de gode kundeanmeldelser, noe som alltid er betryggende. Jeg setter pris på din hjelp. La oss fortsette å søke til vi finner noe som både begeistrer og inspirerer oss. Leksjon 29. Besøke familie. Jeg skal snart besøke familien min. Det er en stund siden jeg har sett dem. Det høres fint ut. Hvor bor de? De bor i en liten by omgitt av vakker natur. Det er et fredelig sted å slappe av. Så deilig. Å tilbringe tid med familien i rolige omgivelser høres perfekt ut. Ja. Jeg gleder meg til å følge med og nyte litt kvalitetstid sammen. Det er flott. Har du noen spesielle planer for besøket ditt? Jeg håper å gå tur med dem og kanskje ha en familiegrill i bakgården. Det høres ut som en fantastisk måte å knytte bånd på. Friluftsaktiviteter bringer alltid folk nærmere hverandre. Absolutt. Jeg gleder meg til å dele historier og latter rundt grillen. Leksjon 30. Unik stil. Jeg vil ha noe unikt og iøynefallende. Det skal gjenspeile stilen min perfekt. Det er en flott tankegang. Uttrykke deg selv gjennom mote kan være så styrkende. Ja. Jeg tror at klær bør fortelle en historie om hvem du er og hva du elsker. Absolutt. Har du en bestemt stil i tankene, eller er du åpen for å utforske ulike alternativer? Jeg er åpen for å utforske, men jeg lener meg definitivt til dristige farger og interessante mønstre. Det høres fantastisk ut. Modige valg kan virkelig gjøre statement og lyse opp ethvert antrekk. Nøyaktig. Jeg synes det er morsomt å mikse og matche forskjellige deler for å skape noe helt unikt. Sikkert. La oss gå på shopping sammen slik at vi kan finne stikker som passer til stilen din. Jeg ville elske det. Å ha en venns mening gjør det alltid morsommere å handle.